Hei, hvorfor Amazon aksje bra å kjøpe? Se her en dag, den har gått opp og ned. 5 dager så har den gått litt opp og litt ned. En måned så har den gått litt og sånn. Men hvis du ser på 5 år, det bare går oppover, oppover, så ser det ut som det er ikke akkurat så dumt å kjøpe aksjer. Så det er dagens aksjetips. Hvis du vil, ja, det var et gratis tips. Have a nice day.